Hei, jeg skal vise hvordan du får spilt av en video via Google Disk. Tilsvarende så It's Learning. Når du er på Google Disk, går du og laster opp. Må du finne filer. Jeg finner den filen jeg skal ha. Så åpner jeg den. Så laster jeg opp, og så deler jeg den. Sånn, da var han ferdig, så trykker vi på del. Han, alle som kan se den da, så hvis jeg kopierer. Icon. Og så kan vi spille den av. Kan vi justere kvaliteten på den, og så spiller den av. Kan en sende den som e-post, eller kan en bygge den inn i et dokument, eller hva en vil.